Jeg beklager mitt utsjående, som det heter så fint på nynorsk. Men jeg har nettopp vært på skolen. Hallo alle sammen! Så, this week on Daily Vloggers TV. Vi begynner å ta det på engelsk. Nei. Jeg går på Daily Vloggers TV, så har vi kjendisuka, eller Celebrity Week. For et par uker siden, når vi fant ut hva vi skulle ha denne uka, så bare, what am I going to do? Jeg var helt blank. Men for deg som følger meg på Instagram, vet at for sånn cirka 2 uker siden, et eller annet sånn, så var jeg i London, og i London så møtte jeg Ben Brown. Mange vet sikkert hvem han er, mange vet sikkert ikke hvem han er, men jeg kan legge link til YouTube-kanalen hans nede i infoboksen, fordi han er en YouTuber, og jeg la ut et bilde av meg og han på Instagram-profilen min. Og etter det så ble jeg spammet på YouTube, på Instagram, på private meldinger, på Facebook, som jeg valgte å ikke svare på. På Kik, som jeg egentlig har slettet. Jeg fikk mail, og alt. Mange som spurte meg hvor jeg hadde møtt han, hva jeg hadde sagt, hva jeg gjorde, hva han sa, alt. Så jeg tenkte, siden det er kjendisuka, og han tross alt er på en måte en kjendis, han er en YouTube-kjendis, for de som driver med YouTube, liksom, de fleste som driver med YouTube vet hvem han er. Så tenkte jeg at jeg da skulle snakke om det, sånn at dere får svar på det dere vil ha svar på. Så ja. Et av de spørsmålene jeg har fått flest ganger er hvor jeg var når jeg møtte Ben. Og vi var på plasstur i London, så skulle vi ta og besøke en skole i Kingston, så vi var på toget på vei til Kingston. Og så er det spørsmålet hva som skjedde når jeg møtte han, holdt jeg på å si. Og det som var at i klassen så er jeg i en gjeng der vi er 5 jenter på en måte, det er helst vi som er i lag. Og gikk de 4 andre og satte seg på sånne 4-årsseter, så det var ikke plass til meg der, så jeg gikk og satte meg inn med noen andre litt lenger fremme i toget. Og så etter vi hadde kjørt opp 2-3 stopp eller noe, det var ikke lenge i hvert fall, så kom hun ene tilbake til meg og spør, så du hvem det var? Og jeg bare, hæ, hva mener du nå? Jeg hadde jo ikke sett noe, liksom. Hun bare, så du hvem som nettopp gikk inn på toget og satte seg ved siden av oss? Og jeg bare, nei, og så tok hun meg opp. Sånn at vi sto i midtgangen. Og da så jeg bort der som de satt, og rett over de satt, så jeg blond topp, holdt jeg på å si. Og hun bare, det er han YouTuberen. Og jeg bare, hæ? For jeg så ikke hvem det var, så gikk jeg litt nærmere. Så jeg at det var Ben Brown som satt der. Og jeg freaket ut. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg visste ikke hvor jeg skulle gjøre meg. I sånne situasjoner som dette, så blir jeg veldig pyste. Jeg blir ekstremt pyste. Så venninna mi, hun gikk og satt seg igjen der borte med han. Og jeg sto der igjen da, alene i midtgangen. Og så var det en annen gutt fra klassen som sto der. Og han, som jeg sto der i midtgangen med, han visste ikke hvem denne her Ben Brown var. Men han så jo at jeg friket ut. Så han bare, jeg skal ikke gå bort da, at jeg snakket med han og tar bilder med han og bla bla bla. Jeg bare, jeg tør ikke. Jeg tør ikke gå bort alene. Og jeg kunne liksom ikke gå bort til de venninnen mine som visste hvem han var, som satt rett ved siden av han, og liksom bare, hei, vil du bli med bort og snakke med Ben? Det fikk jeg ikke. Da var han så snill at han gikk bort med meg, og så spørte jo han det kleineste spørsmålet noensinne. Er du Ben? Og jeg bare, selvfølgelig er han Ben. Og så sa han jo selvfølgelig ja, det var jo Ben. Jeg så jo tydelig og klart det. Så spørte jeg om jeg kunne få ta bilder med han, og så gjorde vi det. Og så spørte han sånn hvor vi var fra, og så sa han at vi var fra Norge. Han bare, I love Norway. Og så spørte han hvor i Norge vi var fra, så sa han liksom Haugesund. Men han visste jo obviously ikke hvor Haugesund var. Han visste hvor Bergen og Oslo var, og han hadde vært der flere ganger og syntes det var skikkelig fint og sånn sted. Så sa han at han hadde lyst til å komme tilbake en gang. Vi hadde så fin natur, eller hva det var han sa for noe. Og så spurte han hvorfor vi var på dette toget.
hvorfor vi var en så stor gjeng med ungdommer som opplevde toget fra Norge. Og da forklarte vi at vi var på klassetur og sånn, og da ble han litt overrasket over at vi var på klassetur i London. Og mer enn det husker jeg ikke. Jeg vet ikke om vi sa noe mer eller ikke. Nei, jeg husker faktisk ikke det. Det er litt sånn... Jeg kan ikke forstå at det skjedde en gang. Og så gikk jeg tilbake og satte meg der jeg satt i starten. Og jeg klarte jo ikke å sitte der uten å sitte og holdt på å stirre på han. For jeg måtte liksom bare snu meg og bare ser jeg virkelig syner, eller er det sant? Og siden det liksom ingen andre i klassen er sånn YouTube-folk og sånn, så det var jo ingen andre som egentlig visste hvem han var og var liksom like fan. Sånn som jeg var, så jeg fikk jo ikke del av min excitement med noen. Så da gikk jeg og to andre i klassen ut i en annen vogn, og så ringte jeg til Miriam. Og jeg bare, Miriam, gjett hvem jeg akkurat møtte, og hun bare, fy faen, Dina, det var det du sa. Og jeg klarte ikke å snakke, jeg bare... Jo, tipp liksom, men hun ville ikke tippa, og jeg ga noen sånn hint, sånn der beste kompis til Femme for Louie, du elsker han, blond, Pennyboy, bla bla bla. Så måtte jeg jo til slutt si det, og Miriam ble dritsur, og både jeg og hun tror jeg begynte å grine. Fordi Miriam ble så glad, jeg ble så glad, så bare, det ble helt tullete. That's what happened. Ja, det er alt jeg vet dere har lurt på til nå. Men hvis dere lurer på enda mer, så kommenter i kommentarfeltet her under denne videoen, så skal jeg svare på det her. Men jeg tror ikke det er noe mer å lure på, altså. Ikke så jeg kommer på. Men hvis dere gjør det, så bare kommenter det under. Så ja, det var alt for denne uka. Jeg håper dere likte videoen, og så snakkes vi neste uke.